100 meter. Raski uttak er 5 bear time. Angriper innersporets nummer 1 Beats. 5 bear time til tet foran nummer 1 Beats inn i svingen. 4 high flyer innleder som første hest i anspor. 3 innvendig 3 Fedo 7. Andre par utvendig 10 Stolder Show fulgt av nummer 2 Taipei. Lenger bak 9 Hennessyam 6 Set Boko. Vi er der innvendig 7 Custom Cheval. Avslutter hele gjør 8 Best of Dream 3. 5 bear time demper tempo der fremme. Svensken til 500 meter på 1.10,9. I lederyggen sitter nummer 1 Beats med nummer 3 Fido 7 som tredjes på innerspor. 4 High Flyer først i annen spor. Blir straks frelst av nummer 10 Stolder Show. Tredje utvendig 2 Taipei videre i annen spor 9 Hennessyam 6 Set Boko 8 Best of Dream 3. Tredje innvendig 3 Fedo 7 foran 7 Custom Cheval. Vi har 1200 meter igjen til målet ved 4-4 Karsten Bugerskjæres. Anført av Helen Eidlunds nummer 5 Bear Time, som her leder med en lengde ned til nummer 10 Stole The Show. Første 1000 såpass moderat som 13,9. Han har det fått nå. Nummer 5 Bear Time har fått løpet nå. Nummer 10 Stolder Show er utvendig, lederyggen 1 Beats, han utvendig 4 High Flyer. Tredje utvendig sitter så nummer 2 Taipei fullt i anspor av nummer 9 Hennessyam 6 Set Boko. Deretter følger i lederyggen 1 Beats, tredje innvendig 3 Fido 7 foran nummer 7 Custom Cheval. Det er 5 Bear Time ned siste langsiden. Bear Time med en lengde ned til de Stolders. Og vi rykk på lederen 1 Beats. 1500 meter, 13 blank. De tre første stikker der fremme. Lengre bak forsøker nummer 2 Taipei 9 Hennessy. Han måtte Best of Dream 3 om de er langt frem til nummer 5 Bear Time. 5 Bear Time. De Stolders og er på utsiden. Galopp 1 Beats. Ny tredje da er nummer 2 Taipei foran 3 Fido 7. Lengre bak nummer 9 Hennessy. Men det er 5 Bear Time som kommer ut av svingen foran T. Stolder Show. 5 Bear Time. T. Stolder Show jobber fantastisk på utsiden. Bear Time, Stolder Show. Stolder Show, hvilken herlig kriger. Nummer 10 Stolder Show. Hamre, Tom Erik Solberg. Stolder Show, en kanon av de sjeldne, vinner foran.